dag leste jeg på nett at dette er en dag for å feire kjærligheten. Så begynte jeg å tenke, ja, helt på egen hånd, begynte jeg å tenke hva i all verden ligger i det uttrykket, i det utsagnet, å feire kjærligheten. Jeg ble på en måte svarskyldig. Jeg har jo lest masse, eller jeg har lest litt om det på internettet. Ja, for der er det sånn at vi har for eksempel en periode her i landet og i andre deler av verden, der det sies at vi feirer kjærligheten ved å gå i tog og vifte med en bestemt type flagg. Ja, og det er ikke bare enkeltpersoner i det toget som feirer kjærligheten på den måten, men det er noe som størstedelen av det offentlige Norge er pålagt å gjøre, eller har pålagt seg å gjøre. Da feirer vi kjærligheten. Ja. Men jeg fikk liksom ikke det til å rime. Det hang liksom ikke på greip. Å feire kjærligheten. Denne uka her så har temaet, og er temaet, visdom. Og i min terminologi, visdom kontra smartness. Og jeg har dristet meg til å si at smartness, det er visdom som har sitt utspring i menneskelige ting, i meg selv. Jeg ser på meg som smart. Jeg kan mye og forteller mye av meg selv. Realisere deg selv og bli lykkelig. Ja, den boka har ikke jeg skrevet, men hadde jeg skrevet den, så hadde jeg antagelig vært rik. Men det ga seg ikke. Kverninga ga seg ikke. Så til slutt så måtte jeg rett og slett spørre han som både er visdommens opphav, men ikke minst er kjærlighetens opphav. Hvordan feirer vi kjærligheten? Spurte jeg Gud om. Mens jeg ruslet tur sammen med Kari, kona mi, i dag. Og svaret var like enkelt som det er radikalt. Å feire kjærligheten, det er å takke Gud i ett og alt. For at han tar meg og deg igjennom vanskelige ting som jeg og du menneskelig sett mer enn en gang ønsker å vende ryggen til. Hvorfor det? For det at det passer ikke mitt og ditt ego å stå i ting som Gud definerer som kjærlighet. Så å feire kjærligheten, det er å takke Gud for at han hver dag og hele dagen gir meg og deg nåde til å stå i vanskelige ting. Flytte fokus ifra meg og mitt og min egoisme og mitt krav om at mine behov skal tilfredsstilles og over på Gud og takke han i ett og alt for at han gir meg tålmodighet, utholdenhet, at han hjelper meg å flytte fokus ifra meg og mitt, at han hjelper meg sånn at jeg ikke søker mitt eget, men søker det som Gud vil at jeg skal gjøre. Det er å feire kjærligheten. Men hva har dette med visdom å gjøre? Jo, for å se det, så er jeg og du helt avhengig av den visdommen som Guds nærvær i meg og deg gir ved sin hellige ånd. Og i dag så skal jeg lese fra den boka i Bibelen som er dedikert Guds visdom. Og det er altså fra Salomos ordspråk, eller ordspråkene som det også gjerne blir omtalt som. Og det står i det andre kapitlet, vers 1-6. Min sønn, om du tar imot mine ord og gjemmer budene mine hos deg, så ditt øre lytter til visdom, og du åpner hjertet for forstand. Ja, om du kaller på innsikt og roper høyt etter forstand, om du søker etter den som etter sølv, leter som etter en skatt, da skal du lære å frykte Herren. Finne ut hva det er å kjenne Gud, for det er Herren som gir visdom. Kunnskap og forstand
går ut fra hans munn. Så i den grad jeg har kunnskap om hva kjærlighet er, agape kjærlighet, og i den grad jeg har kunnskap om hvordan jeg og du skal feire kjærlighet, så er det gitt meg av Gud ved den hellige ånd. Ha en velsignet flott lørdag, og i fortsatt god helg. I Jesu navn. Amen.